Alle medlemmer av NBF har en egen brukerkonto på bridge.no. Den er personlig, og der kan dere oppdatere all nødvendig informasjon om dere selv. Hvis dere ser oppe i høyre hjørne, så ser dere den knappen som står Logg inn. Der kan du logge inn med brukernavn, som er medlemsnummeret ditt, og et passord som du har vært selv. Hvis du er usikker på passordet ditt, så kan du klikke på glemt passord. Hvis du klikker på den lenka der, så vil det gå en lenke til nytt passord til den e-postadressen som du har registrert på profilen din. Når du klikker på den passordlenka, så vil du få muligheten til å opprette et nytt passord. Dersom e-postadressen du har registrert på profilen din er feil, så vil jo ikke det fungere. Da skriver dere en mail til bridge@bridge.no, så skal vi hjelpe dere med å lage et nytt passord manuelt. Men jeg husker passordet mitt, så jeg taster inn medlemsnummeret og passordet mitt og klikker Logg inn. Da kommer jeg til profilen min. Og jeg vil ha litt flere valgmuligheter enn dere har, fordi jeg er turneringsadministrator også. De fondene som er aktuelle for dere, er jo spesielt den der det står informasjon, generell informasjon. Og her kan du redigere for eksempel adressen din eller telefonnummeret ditt. Og spesielt i disse tider her, så er det veldig greit at vi har registrert nikket ditt på BBO, ettersom vi nå kommer til å arrangere turneringer på BBO, der vi også deler ut mesterpoeng, så trenger vi en måte å identifisere dere på. Det er veldig fint om dere legger inn det også. Jeg ser her at jeg har feil adresse registrert, så den vil jeg gjerne få endret. Så da går jeg opp på min profil. Og så klikke på Rediger bruker. Da kan jeg redigere de aller fleste feltene her. Jeg kan velge et nytt passord, velge et som jeg husker. Jeg kan legge inn bildet, hvis jeg vil det. Jeg skal her redigere adressen min. Og så tenker vi det at det er greit at dere sjekker at all informasjon her er riktig. Sånn at klubbene, når klubbleder skal sende ut mail til alle i klubben om ting som skjer i klubben, turneringer i kretsen, så er det veldig greit at den e-postadressen som her er riktig. Og pass spesielt på da at dere legger inn brukernavnet deres på BBO hvis dere har det. Det var alt for i dag. Vi ses i neste video.